Ok, Joakim, dere har altså fått støttene til en oppfartsløype eller park. Ja. Fortell oss litt om hvor dette her og hva det innebærer. Ja, vi holder jo på å utvikle da lekeplassen her i dalen, på, både med når det gjelder ballbinger da, som allerede på plass, grillhytte og de klatrestativer og de distrativer her. Men så oppå det haugen her, så har vi tenkt til å lage en aktivitetspark, eller aktivitetsløype da, som skal være både for små barn, men også og store barn kan få lov til å være med. Og da skal det være blant annet en buldrevegg. Buldrevegg? Ja, som er lokalprodusert fra 3D Climb, han som er etablert inne på smeltvarstomta. Så det er en lokal mann som lager den. Vi skal ha hangglide oppi bakken her. Vi skal ha klatre... løyp og sånne ting oppi her, og en del frittståendes apparat. Så det blir liksom starten på løypa, blir denne trappa da, og så kommer den til å fortsette oppe på haugen da. Og der har vi blant annet nå fått 250.000 fra Kvinnherad, eller Sparebank 1-stiftinga i Kvinnherad. Og de har også gitt oss 100.000 tidligere, i tillegg til en del andre gaver som vi har fått. Så. Og så får du hjelp fra kommunen, skjønte jeg? Ja, som du ser så står det en gravmaskin her. Kommunen er en veldig viktig støttespiller, og var veldig positiv. De har gjort veldig mye av grunnarbeidet her. Hadde ikke vært for deg, så hadde de 750 arbeidstimene vi har lagt ned ikke kommet så langt som det har i dag. Ja. Og dette fondet, eller stiftelsen, gir jo penger til allmennytt. Formål. Hvordan i all verden kan vi si at dette her allmennyttig? Ja, det jo lett å tro det at liksom, ja, nå har vi laget en liten lekeplass for bare beboere i dalen. Men vi har jo veldig opptatt av at dette her skal være et område for alle i Odda. Og jeg synes det var ganske bra illustrert og observert folk her fra Tyssedal forrige søndag. Og da tenkte vi at da når tyssedølene vil komme til Odda og være på lekeplassen her, og da har vi gjort en bra jobb, tenkte vi da. Så litt etter litt, så skal vi skal blant annet asfaltere her også, sånn at det blir enda bedre. Og litt etter litt, så skal også denne løypa bli ferdig da. Kjempemessig. Gratulerer med pengene, og jo, lykke til videre med arbeidet. Vi gleder oss til å komme opp igjen. Hørte rykter om sangtannsfeiling her? Ja, det vi begynte i fjor. Vi tok opp en tradisjon fra 70-80-tallet med bryllup da, sangtannsbryllup, som er en gammel tradisjon her i Odda og i fjorden. Og det skal vi ha i år også. Åh, flott. Hjertelig velkommen. Da har vi kommet til Bartel. Takk skal du ha.